Hi again. So just a quick intro in English. A few of you asked if I could do a video in Norwegian. So we decided to do this makeup tutorial. This will probably be the only video in Norwegian I'll ever make. But just so you're warned, the rest of this video is not in English. Oh, and I just wanted to say that my sister broke my MacBook, so I don't really know when I'll be able to upload videos. Hopefully I'll get to borrow my sister's MacBook until I get a new one, but it may be a while because I don't really have the money for it right now. So I don't know how many videos I'll be getting to upload. Jeg har lagt en sminkevideo for denne sminkelukken. Så du sikkert hører, så snakker jeg på haugesundsk. Så jeg håper du fortsatt forstår hva jeg sier. Selv om det ikke alltid kan være like lett for andre som snakker andre dialekter. Men ja. Jeg begynner først med Urban Decay Primer Potion. Og tar det fra hele øyelokket. Og så tar jeg litt under. Så tar jeg øyenskyggen. Så tar jeg øyenskyggen Parfait Amour. Jeg vet ikke helt hva som sier det. Sånn skrives det, eller sånn ser det ut. Og sånn ser øyenskyggen ut. Så tar jeg det på den ytterste delen av øyenlokket mitt. Så på den innerste delen så bruker jeg Beautiful Iris. Da er det Makeup Forever øyenskyggen i nummer 92. Ser sånn ut. Så tar jeg det i globallinjen, tror jeg det heter. Føles ganske rart ut å plutselig snakke på norsk når jeg har snakket på engelsk såpass lenge til kamera. Sånn så det. Så tar jeg Maxen øyenskygge i Carbon, så er det bare en helt matte svart øyenskygge. Og så påfører det under på under delen av øya. Så tar jeg den samme svarte øyenskyggen og påfører litt grann i den ytterste delen av globallinja. Sånn så det. Så tar jeg øyenskyggen Mylar. Påfører den her, den innerste delen der jeg ikke har påført noe øyenskygge. Sånn. Så for eyeliner bruker jeg MAC Fluid Line i Black Track. Så bare en vanlig svarte gel eyeliner.
Og så prøver jeg en ganske tjukk strek, men det er jo opp til deg selv hvor tjukk du vil ha den. Så til highlighter så bruker jeg jo den samme Mylar innskyggen. Passer på at du får blende ut alle kantene sånn at det ikke er noen skarpe linjer eller noe sånt. Sånn, så var det bare mascara igjen, og da bruker jeg MAC Plush Lash mascara. Så til slutt så tar jeg litt svart eyeliner på bottenlinja. Da bruker jeg Urban Decay sin 24/7 Glide On Eyeliner, og i svart. Og sånn ser den ferdige sminkelokken ut. Jeg håper du likte den, og ja, ha det bra!